Hei! I denne filmen vil vi snakke om hvem som skal betale forskuddsskatt, og vise hvordan du søker om forskuddsskatten. Vi skal videre forklare hvor du finner betalingsinformasjon for å betale forskuddsskatt. Informasjon finner du på skatteetaten.no på min side. Hvem skal så betale forskuddsskatt? Det kan gjelde deg som personlig næringsdrivende og deg som privatperson. Det gjelder enten du får inntekt fra enkeltpersonforetak, eller som deltaker i deltakerlignende selskap. Du kan også ha annen skattepliktig inntekt eller formue som du ikke automatisk vil trukke skatt av gjennom skattekortet. Dette kan for eksempel være gevinst ved salg av eiendom eller utbytte på aksjer. Da skal du som regel betale forskuddsskatt. Skatten skal betales i løpet av det året du tjener pengene. Forskuddsskatten fastsettes på bakgrunn av det du forventer av inntekt og formue. Derfor er det viktig at du sjekker skattetrekksmeldingen. Det er ditt ansvar å søke om og betale forskuddsskatt. Nå skal vi vise hvordan du søker om forskuddsskatt på forventet næringsinntekt. Logg inn via skatteetaten.no og velg min side. Deretter trykker du min skatt. Nå kan du velge Se og endre skattekort. Slik ser åpningsbildet ut når du skal registrere næringsinntekt og har trykket på næring. Ved siden av grunnlagstallene finner du spørsmålstegn. Trykk her for nærmere forklaring. Fyll ut felt for overskudd næring og personinntekt. Det skal som hovedregel føres opp samme beløp i posten for overskudd næring og posten for personinntekt. Nederst i bildet ser du ny skatteberegning med forslag til nytt skattekort og eventuell forskuddsskatt. Har du både prosenttrekk og forskuddsskatt, har du mulighet til selv å endre fordelingen mellom disse to skattebetalingsformene. Lavere forskuddsskatt gir høyere prosenttrekk og omvendt. Trykk på Send inn endringer. Og du får en bekreftelse på at endringen er sendt inn til behandling. Når søknaden er godkjent, sendes ny skattetrekksmelding og nytt skattekort med forskuddsskatt for hele året. Betalingsinformasjon og faktura kommer på min side ca. 1 måned før forfall. Det er viktig at forskuddsskatten betales innen forfall. Det gjelder selv om du har søkt om å endre skatten, men ikke fått svar på søknaden. Forskuddsskatten for hele året forfaller dersom du betaler 1 faktura for sent. Vi varsler deg om nytt skattekort med forskuddsskatt når endringen er godkjent. Det er viktig at du sjekker om tallene stemmer. Husk, du kan endre skattekortet flere ganger, og det er ditt ansvar at du betaler riktig skatt. Til slutt anbefaler vi en kort film som forklarer sammenhengen mellom skattekort, skattemelding og skatteoppgjør. Den finner du via min side og heter Skatt på 1, 2, 3. Skattetrekksmeldingen og skattekortet er omtalt i filmen Skattetrekksmelding og skattekort. Lykke til!